Velkommen til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn Kristin Jaren, og jeg programleder her I dag. Med meg I studio her Oddvar Linkas. Velkommen til deg. Takk. Vi skal fortsette på bibelundervisningen vår, og vi har kommet til program nummer 3 I serien om veien til frelse. Ja. I første program så handler det om troen, og I andre programmet om omvendelse. Hva det skal handle om I dag, Oddvar? I dag en ny fødsel da. Og det absolutt nødvendig. Vi lever I grunn I en tid der det snakk om mange andre former for omvendelse. Mm. Det snakk om å velge en ny livsstil, for eksempel. Det et veldig kjent begrep. Vi må velge en ny livsstil. Og det veldig mye snakk om å følge den veien mor og far gikk. Mm. Ikke sant? Ja. Og også når det gjelder himlen og evigheten og sånn at mamma var frelst, og hvis ikke jeg blir frelst, får jeg aldri se henne igjen. Og ja. Det veldig mange sånne ting, men ikke noe av det årsak for å bli født på ny. Nei. Du kan ikke bli født på ny ved å velge en kristendom på grunn av sånne ting. Nei. Det går ikke. Nei. Så det viktig å ha et riktig grunnlag. Og bli frelst på. Ja, det skal bli spennende å høre hvordan du vil fortelle om ekte fødsel. Vi snakket jo litt om det. Ja, det det. Og som fører både mennesket inn I et rikt kristenliv, men også som fører til himmelen. Ja. Det klart at for religiøse, kan du si religiøse mennesker da, som ikke født på ny, så høres begrepet helt merkverdig ut. Ja. Men når du først født på ny, så har du opplevd at et nytt liv har begynt å fungere. Mm. Og det veldig spesielt. Ja. Og I det nye testamentet så markeres det jo her, spesielt når Jesus møter Nikodemus. Du som har en bibel, du kan slå opp I Johannes 3 og så lese litt der. Når programmet slutt, så kan du lese den fortellingen. Det var en mann, han satt faktisk I det høye rådet han også. Han var kjent skriftlærd. Men en natt så ser det ut til at han ikke fikk sove så godt. Jeg vet ikke hvorfor han ikke sov så godt. Om det var tanker på Jesus og hva han drev med og forkynte. Eller om det var på grunn av sitt eget liv, at han ikke hadde fått noe ut av det, sånn som han hadde håpet på, selv om han kunne gamle testamentet ut og inn. Jeg vet ikke hvorfor, men det noen som sier at han prøvde nok å komme til Jesus om natta for at ingen skulle se at han gikk dit. Så det jo flere teorier der. Ja. Men Bibelen forteller I hvert fall at det var nattestid når han begynte å gå veien for å møte Jesus. Ja. Og det som fint å vite det at uansett om du kommer på natt eller dag, så Jesus der. Ja. Han har ikke sånn kontortid som andre. Nei. Nei. Så han kommer og banker på døra til Jesus, så Jesus der. Ja. Og så begynner det med en samtale. Og den samtalen der, den var jo først og fremst så ville vel Nikodemus si noe som gjorde at Jesus skulle bli litt imponert, eller litt sånn, ja, at han skulle si noe fint om Jesus da. Mm. At han ikke skulle bare hogge til og si at du jo ikke noe riktig lærer. Og, nei. Så han begynner, så han sier, vi vet at du en mester, du ledet av Gud, og ingen kan gjøre sånne gjerninger som du gjør uten at Gud med ham. Ja. Sånn veldig sånn, ja, han var fin I det han sa, for å si det sånn. Ja. Og så bryter Jesus av hele samtalen, og så sier han det at, sannelig sier det deg, uten at du blir født på ny, kan du ikke se Guds rike. Mm. Mitt I den der samtalen om at prøve å imponere Jesus med fine ord og vendinger, så sier han du må bli født på ny. Ja. Og jeg tenkte på sånn, hvordan I dag liksom så mange prekner som vi kan... Du kan gå på nettet, du kan se prekner, du kan se Bibelen, du kan se... Det så mye som så tilforlatelig og fint. Mm.
Men for oss som har, som kjenner en del av navnet på de som skriver, så vet vi jo at veldig ofte så stemmer ikke livet overens med det de forkynner. Men de vil imponere med å si noe veldig godt om, om Jesus og liksom bringe fram et eller annet sånt. Men jeg tror Jesu røst lyder til dem og akkurat som de gjorde til Nikodemus, du må bli født på ny. Ja. For hvis ikke du blir født på ny, så kan du ikke se Guds rike. Da er det bare opplysninger du har hentet fra leksikoner og alt annet, for det går an å hente. Men du må bli født på ny. Ja. Du må ha med hjertet ditt. Du må det, ja. Men å se Guds rike, Oddvar, hva betyr det? Ja, det, Bibelen skriver om det som at Gud han gir oss opplatte øyne, så vi kan se. Det er det som vi kan kalle for åpenbaring. Guds åpenbaring. Nå er det sånn, noen som tror at Guds åpenbaring det er et, sånn et høyt nivå inniblant de kristne, så det er sånn like mange som har. Men alle som er født på ny får den grad av Guds åpenbaring som vi trenger. Det kan vi komme tilbake til når vi skal ta om åndelige tjenester i menigheten, for eksempel. Så har vi et skriftsted der det står at dere har fått salvelse av den hellige og vet alt. Og hvis vi springer rundt og sier vi vet alt, for vi har salvelse av den hellige, det står i Bibelen, så er det klart da både du misforstått, og da vil andre misforstå. Men hvis du ser, når det gjelder valg av tjenester i menigheten, så står det at noen blir evangelister, noen blir forstander, ikke sant? Noen blir lærer. Ja. Og Gud, han gir den forstand som de trenger, til hver av de tjenestene du blir satt inn i. Du får det du behøver å vite for å tjene Gud i det han har kalt deg til. Så det er, og da får du åpenbaring. Så for, det er som i en familie, du kjenner familien din, du har jo barn. Og jeg er sikker på at du har stått overfor det, den situasjonen, at du ikke kan behandle dem likt. Ja. Har du stått overfor at de har gjort et eller annet feil, så kan du ikke straffe dem på lik måte. Du har, sånn er det med mennesket, og Gud vet hva hvert menneske trenger. For eksempel for en dag forstander som skal stå veilede, så trenger han en viss åpenbaring i hvert tilfelle. Hvordan takler jeg den saken her? Og den kunnskapen, trenger jo ikke en evangelist som reiser rundt og med det glade budskap og løfter folk opp, vet du, og når han er ferdig med det, så reiser han hjem. Ikke sant? Så Gud vet hva hver enkelt trenger, og gir dem den visdommen som de behøver. Og det er det som det går på å få opplyste øyne, da. Så. Men hvis vi går tilbake til Jesus og Nikodemus da, forklarte Jesus til Nikodemus hvordan en slik ny fødsel skulle skje? Nei, han sa ikke et ord om det. Nei. Nikodemus spurte jo. Ja, han sier her i det fjerde verset, Nikodemus sier til ham, hvordan kan et menneske bli født når han er gammel? Kan han vel en gang komme inn i sin mors liv og bli født? Så han stiller jo et spørsmål, og Jesus kunne jo sagt at nei, du skjønner, det er ikke sånn du mener. Det ville jo vi sagt. Ja. Vi ville jo prøvd å forklare det, men Jesus prøvde ikke på det der å forklare det. Egentlig så synes jeg det er litt fint det, for at Jesus han mener sikkert med det at det er ingen menneskelig forklaring på dette her. Det er rett og slett at du må følge den veien som vi har vært inne på nå, og når du da blir født på nytt, da har du forklaringen. Ja da. Men det står at alle dem som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn. Og de er født av, heller ikke, de er ikke født av blod, heller ikke av kjønnsvilje, heller ikke av mannsvilje, men av Gud. Så det å bli født av Gud er helt annerledes enn en vanlig fødsel som vi tenker på. Ja, her har det jo kommet tydelig frem at man må ta imot Jesus og tro på hans navn. Men det står jo også at man blir født av Gud. Det er på en måte at man blir i Guds sæde da. Ja, det gjør det. Man blir i Guds sæde, det står jo i 1. Johannes brev 5.
Vær den som tror at Jesus er Kristus, er født av Gud. Mm. Og så må ikke bare tro på Jesus, for det er mange som heter Jesus. Mm. Men du må tro på han som er Kristus. Ja. Han som er Messias, han som er den salvede, han som er Guds sønn. Mm. Ja. Så da er du født av Gud, og vær den som elsker Faderen, elsker også den som er født av ham. Ja. Ja. Så her har vi grunnlaget for troa også, troa på at Jesus er Kristus. Ja. Og Kristus, det er jo det samme som Messias. Ja, Messias, det er jo det brukte det gamle testamentet for det meste, og det er jo da hebraisk. Og Kristus, det er det greske ordet for Messias. Mm. Så det blir for så vidt det samme. Det betyr den salvede. Og ved forkynnelsen av Guds ord, da, så blir du født av Gud. Og det er Guds verk, det er ikke vårt verk. Mm. Det er klart, jeg er født, men det var ikke jeg som greide det. Det var jo foreldrene mine. Ja. Ikke sant? Så på samme måte er det når Gud gir deg en ny fødsel, så er det Gud som gir deg den nye fødselen. Ja. Du har ikke noe slit med det. Nei. Det er ingenting. Nei. Det er merkelig hvor lite vi skal gjøre egentlig, og så vanskelig som folk gjør det. Ja. Men det står i 1. Johannes 4. Johannes, han er jo kalt for kjærlighetens apostel. Mm. Så han skriver veldig fint her. Mine kjære, la oss elske hverandre, for kjærligheten er av Gud. Mine kjære, la oss elske hverandre. Vi vet at den som er født av Gud synder ikke, men den som er født av Gud tar seg vare, og den onde rører ham ikke. Mm. Det er kraftige saker. Ja, dette trenger litt mer forklaring, ja. Synes jeg, Oddvar. Så det vil si at en som er frelst ikke kan synde? Ja, det høres veldig skummelt ut. Ja. Ja. Men du kan si, for Gud, ikke, Gud kan jo ikke synde. Mm. Og når hans sæd blir i oss, så kan ikke det som blir født av den sæden synde. Mm. Men det gamle mennesket som vi har, det er lagt under forgjengelighet, og det kan velge. Mm. I hvert enkelt tilfelle du står over, så kan du velge, og da kan du også falle i synd. Men hvis du leser i 1. Johannes brev 5:4 i stedet for 4. kapitlet, så står det alt det som er født av Gud seirer over verden. Altså det kan ikke synde. Mm. Og da, hvis du går inn i den greske Bibelen, da, det er jo ikke noe vits i å begynne med mye gresk her kanskje, men det er et valgfritt ord. Du kan bruke den eller det. Mm. Ja. Så det ene sted så er det valgt den som er født av Gud synder ikke. Mm. Det andre står det som er født av Gud synder ikke eller seirer. Og det som er født av Gud, det er jo det nye mennesket. Mm. Det som er født av Gud, det er det som er av Guds sæd, som er født inne i vårt hjerte, og det kan ikke synde. Mm. Nei. Men på grunn av at vi er lagt under Adams fall også, så har vi den konflikten i oss, at vi kan synde. Men da har vi også en løsning på det problemet. Mm. Og det er herlig, heldigvis. Det står jo her i 1. Johannes 2. Du ser, jeg velger Johannes brev mange ganger her. Mm. Fordi han skriver mye om det å bli født på ny. Han er jo den apostelen som elsket Jesus, og han sa jo Jesus elsker meg. Og, og han, det står jo på brødsprøytelsen, så lå han jo helt opp til Jesus ved siden av Jesus. Så han holdt seg nær til Herren. Ja. Og da sier Johannes her, hvis noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus, den rettferdige. Og jeg synes det er viktig i den forbindelsen her, også å legge vekt på hvis. Ja. For noen har jo den forkynnelsen at de synder daglig i tanker, ord og gjerninger. Mm. Da er du på feil spor. Ja. For da trenger du å bli frelst. Mm. Ja. For synde, det er ikke noe vi skal drive med, og det er ikke noe vi driver med når vi er frelst. Mm. Men om noen, ja, så har vi en talsmann. Så det er ikke ute med oss. Det er en løsning, det er en redning for oss om vi vender oss til Jesus da. Ja.
Så det er veldig viktig for oss at vi lever i den frelsestrømmen som holder oss rene, og at vi er opptatt med Jesus og lar det være hovedpunktet i livet vårt. Mm. Det er det. Ja. Og så det er sannelig viktig å forstå Guds ord rett, ja. Ellers kan det bli mye rart. Ja, det er det. Det er nok mange som ikke er født på ny og har opplevd dette nye livet. Ja, det er jo akkurat som jeg sa her, hvis du har den forkynnelsen for eksempel, og tror på den forkynnelsen at du synder hver dag, da er du på feilspor. Ja. Og troen kan ikke komme inn på samme måte. Du må ha Guds ord for å få Guds tro. Mm. Og det blir helt feil. Det står troen kommer av forkynnelsen en hører, og forkynnelsen som en hører kommer ved Kristi ord. Mm. Det sier Bibelen, og det er grunnlaget for at vi kan bli født på nytt. Ja. Ja. Men jeg skal si litt helt til slutt her, og det er at denne nye fødselen, det er mange som lurer på hvordan det skjer, liksom, en ny fødsel. Det skjer nok så likt en vanlig fødsel, egentlig. Mm. Men dette er åndelig. Ja. Og en vanlig fødsel trenger jo to celler som smelter sammen for at det skal bli liv. Mm. Og det samme er det med en åndelig fødsel, en ny fødsel. Det står her i Jakobs brev 1:18. Etter sin vilje, altså etter Guds vilje, har han født oss ved sannhetsord. Altså, andre steder i Bibelen leser vi om Guds sæd som blir i oss. Mm. Og den sæden, det er Guds ord. Guds ord blir sådd inn i våre hjerter som en sæd, og troen er den andre cella som griper denne, vi har kommet til troen, vi griper denne sæden som smelter sammen med Guds ord og skaper liv. Ja. Så det er en veldig enkel forklaring da. Og jeg skulle ønske det var like enkelt å føre deg inn i den opplevelsen å bli født på ny. Ja. Og du kan bli født på ny der du sitter nå og ser, eller hører. Du kan bli født på ny, du kan få oppleve et helt nytt liv, et spennende liv, som ikke avslutter her ved døden, men som fortsetter. Ja. Ja, i hele evigheten. Og det er jo vårt beste håp. Ja, det er det. Ja. Men da begynner tida å renne ut for oss igjen, Oddvar. Ja. Så med det tror jeg vi får takke for programmet i dag, ja. Og nok en gang si på gjensyn. Ja.